Hvis du kan sangen, så kan du nynne med, vet du. Ja. Tenkte jeg skulle synge en sang en av de som jeg av og til sang for noen år siden. Det var en liten gruppe sanger fra Nesansvatn eller Drangedal som sang den sangen som gjorde når dere kan den. Disse som er kledd i hvite kapper, hvem er de? Det er jo det spørsmålet som Johannes får i Johannes åpenbaring 7. kapittel. Der kommer en av de eldste så over til ham. Så sier han, Johannes, disse som er kledd i de hvite kappene, hvem er de? Så sier han, nei, det vet du, det vet ikke jeg, det vet du. Men det er godt at vi vet ikke alle som når frem på den andre siden. Men det er en som vet det. Herren sier at Guds faste grunnvoll står og har dette inn seg, Herren kjenner sine. Allikevel så vil det alltid være i den myriader av religiøsitet som finnes, så vil det alltid allikevel reise et spørsmål, hvem når frem til den evige ro? Hvem når frem til det? Han sier i Høysangen, eller på siste kapittel, 8. kapittel, sier, hvem er hun? Ja. Hvem er hun som kommer opp fra ørkenen? Støttende seg til sin elskede. Disse som er klett i hvite kapper, hvem er de? Disse som er klett i hvite kapper, hvem er de? Jo, det er de som Jesus har frikjøpt med sin blod, som troens løp av fullen og i lyset av hans ord. Noen få vers til et utgangspunkt. Jeg har tenkt å tale litt om Jesus, som er vårt påskeland. Det nærmer seg påske, og når det nærmer seg påske, så bruker jeg alltid å sitte hjemme, det gjør jeg alltid. Ellers om år, så kan du komme innom en, men før påske, så leser jeg de fire evangeliene. Alt som står når det gjelder Golgata, alt som står med opptakten til det, hvor får svarene på det? Og de finner vi i evangeliene. Det er det som er kjernen i evangeliet. Men der i Peters første brev, der leser vi det slik, i det første kapitlet, om denne frelse, sjelenes frelse, sjelenes frelse, som er endemålet for vår tro. Om denne i tiende vers, om denne frelse var det profetene gransket og ransaget, de som profeterte om den nåde som dere skulle få. I det de ransaget hvilken eller hva slags tid Kristi ånd som var i dem viser frem til, når han forutvitnet om Kristi lidelse og om herligheten deretter. For det ble dem åpenbart at de ikke kjente seg selv, men oss, med dette som nu er blitt kunngjort
ved dem som har forkynt dere evangeliet, ved den hellige ånd som ble sendt fra himmelen, det som englene attrå og sku inn i. Gå til 18. verset. For dere vet at dere ikke med forgjengelige ting, sølv eller gull, ble løskjøpt fra deres stålige ferd, som var arvet fra fedrene, men med Kristi dyre blod, som blodet av et ulastelig og lytesløs lam. Han som forut var kjent, før verdens grunnvoll ble lagt, men ble åpenbart ved tidens ende, for deres skyld. Amen. Det er dette fantastiske budskapet som Gamle Testamentets profeter og hellige ransaka og granska for å prøve å trenge inn. Det med påskelammet, det med Kristi blod, som leser her, det er den sentrale sannhet. Og vi finner som en rød tråd igjennom hele historien, men ikke bare historien. Historien for tilkommende begynner jo når Gud skapte Adam og Eva, så begynner menneskens historie. Og så kommer til et tidspunkt hvor tiden som historie og tiden her nede er slutt. Men Jesu blod, det strekker seg ut over historien. Ja. Det er lammet som var kjent, som det leser her, før verdens grunnvoll ble lagt. Så kan vi følge denne tråden, den røde tråden av Jesu blodet, ifra det som vi leser i Åpenbaringen, det 30. kapittel, han som ble slaktet før verdens grunnvoll ble lagt. Så kan vi følge den derfra, og så kan vi ta den inn i Bibelen, hvor vi ser den igjennom Bibelen. Vi ser denne røde tråden, den går gjennom Abels alter, den går videre til Enoch, den går videre til Noah, som etter han kom ut av arken står der og offrer for sitt alter, ved sitt alter. Den går videre til de gamle hellige. Det er den som vi finner på Abrahams alter, Isaks alter, Jakobs alter. Vi finner den ned gjennom hele historien. Ja. Og vi finner at blod ble offret, dyreblod ble offret, som var bare ting som han skriver her, at noe som visste frem til, som visste frem til Kristi lidelse og herligheten deretter. Det var bildene som vi finner der. Det er sånn som han sier her, for vi er ikke løskjøpt med blodet av bukker og kalver. Alle skapninger har hver sin type blod. Det er ikke det samme blod i også de offerdyrene som er brukt i det gamle testamentet. Han sier bukker, kalver, og de offrer også turteldyr. Blodet rant ut av turteldyrene og duungene. De offrer okser, og de offrer disse dyrene som var foreskrevet. Det var ikke det samme dyret i dem. Det er samme blod i dem. Og sånn er det også. Altså sånn er det også i oss mennesker. Det er ikke det samme type blod i alle som sitter her i kveld. Og alle som lytter til der ute. Noen har type A, noen har type B, noen har A, B. Jeg har noe så merkelig, holdt jeg på å si, som 0 eller O. Og så er det noen som har Resus pluss, det har jeg, og noen har Resus minus. Så det er mange forskjellige typer blod. Men når Jesus ga sitt blod på Golgata, så hadde det en annen kjemi enn vårt blod. For det leser vi når Paulus taler der, vet du, i Apostlenes gjerninger, er det ikke 20. kapittel, så sier han Guds menighet som Gud vant med sitt eget blod. Ja. Det, Guds blod har en annen kjemi enn oss. Når Abel døde, kunne ikke et menneske ha vært offret, ikke et menneske ha vært offret, og blodet hadde flytt som fra Abel, det er vi altere, når Kain tok livet av ham. Kunne ikke det bare ha talt til menneskeheten, at et menneske ble offret, ikke sant, som blod av et menneske? Men her leser vi altså i Peters brev at Jesu blod hadde en annen kjemi. Det var ikke samme blod som det som vi tenker på vanlig, men det var Guds eget blod som rant i Jesus Kristus. Og her ser vi altså gjennom hele skriften at det er en rød tråd som følger. Og der står, vet du, helt til slutt, gjennom hele Bibelen, og summert opp de som står for tronen der i Åpenbaringen 12. kapittel og 11. verset. Og der står de seiret over Satan i kraft av lammets blod. I kraft av lammets blod og de ord som de vitnet. Ja. Og de kan ikke si sitt liv kjært like inn til døden. Sånn er det. Den første påske, den ble holdt i Egypten. Og denne kveld, den ble jo tatt opp til minne
Jødene tar det opp til minne, og de feirer sin påske til minne om utgangen av Egypten. Den høytiden som jødene holder i forbindelse med påske, den skal du absolutt ikke delta i. Den har ingenting med Guds menighet å gjøre. Nå er det blitt sånn en sammensausing av jøder og menigheter, at man satt ikke vet hva er det ene og hva er det andre. Men de feirer utgangen fra Egypten, og de feirer ingenting som har med Jesu blod å gjøre. Jeg leste just i dag en uttalelse på Google fra en fremtredende jøde i Norge, som sa at vi har ingen påske som har noen ting med Jesus å gjøre. Vi tror ikke at Jesus var den Messias som vi som jøder venter på. Så opp gjennom tidene, altså i 3500 år, så har det vært holdt påske. I 3500 år så har det vært holdt påske fra jødefolk, eller Israels folk, til tolvstammige folk, som da ikke var tolv stammer, for så vidt, men som var de som da senere, ved utgangen av Egypten, så ble de kalt Israel, mitt folk. De hadde en påske som er en fantastisk ting, og det er verdt å studere og granske, for det er det største, det er noen som påstår at det er det største historiske inngrep som noen gang har hendt i menneskeheten. At lammet ble slaktet, og 2-3 millioner, kanskje 4 millioner, tror noen, ble fritt ut gjennom blodet fra et lam som er et bilde på Jesus. Så det er et stort, stort inngrep i verdens historie. Så det er sånn at de familiemedlemmene som kom sammen med Jakob, det var ca. 70 som kom sammen med Jakob, som faraos, de ble da, når de ble tatt imot som faraos ærede gjester, og de ble tildelt det beste landområdet som var der nede i Gosen, det husker du. Og så er det at de etter hvert så ble det forandret til at de var ærefulle gjester, til at de ble plaga slaver. Som slaver så ønsket de friheten, men desto mer de kjempet for frihet, desto mer bundet ble de. Farao og hans system, hans politikk, var livredde for disse menneskenes tro, og det sæd som var i dem, Abrahams sæd som var i dem, det var de altså livredde for. Så i 2. Mosebok, jeg har notert noen skriftsteder for å slippe å slå opp alle sammen, 2. Mosebok, 1. kapittel, 13. og 14. verset. Og egypterne tvang Israels barn til å trelle for seg, og de forbitret livet for dem med hårdt trellarbeid i ler og teil, og med all slags trellarbeid på marken, alt det trellarbeid som de tvang dem til å gjøre. Sånn var det, de tvang dem. Men så er det at under dette presset, så ropte de Gud i sin nød. Det var noe som lå i dem, at vi hører ikke hjemme her, og det visste at det er en Gud som overvåker situasjonen. Hvor mye de visste om løftene som Gud hadde gitt gjennom Abraham, at de skal være der i 430 år. Hvor mye de visste om det, det vet jeg ikke. Hvor mye presteskap det var, hvor mange bibeltroende det var, det vet jeg ikke. Men vi vet at det var noen allikevel som hadde tro på dette, sånn som Jokobed og Amram, altså Moseforeldre og dette. Det har vi vært inne på mange ganger. Men de kalte på Gud i sin nød. De innså at de ikke kunne bli fri fra Egypten i egen kraft. Og det er her vi ser noe av selve bildet på påskelammet. For nå taler jeg om påskelammet som det var i Egypten. Her har du et bilde på det som vi har i Jesus. Der står i 2. Mosebok 2, 23, 24, 25. Det har lang tid var gått døde kongen i Egypt, og Israels barn sukket over sin trelldom, og de klaget. Og deres rop over trelldommen steg opp til Gud, og Gud hørte deres sukk. Og Gud kom i hus sin pakt med Abraham, Isak og Jakob. Og Gud så til Israels barn, og Gud kjentes ved dem. Gud kjentes ved dem. Og så er det at Gud, han sendte en utfrier. Han sendte en som er et stort bilde på Jesus, for Moses sa, en profet liksom meg skal Herren deres Gud oppreise. Når den tiden kommer, så skal Gud oppreise en ny utfrier for det bundne Guds folke som er utvalgt av Gud. Det var ikke for alle i Egypten, det var ikke for alle folkeslag, men det var for et utvalgt folke at Gud sendte sin utfrier. Og der står i 2. Mosebok 8:1, da sa Herren til Moses, gå inn til farao og si til ham, så sier Herren, la mitt folk fare, så de kan tjene meg.
Det er i hvert fall et par ting som står klart ut fra beretningen. Det er at Israels folket passet ikke inn i Egypten. De klarte ikke å tilpasse seg til de grader. De prøvde litt å spise egyptisk mat og like den og så videre, men de klarte ikke å tilpasse seg den ånd som var i Egypten. Nei. Så de klarte ikke å tilpasse seg Egypten, og på den andre siden sett, Egypten klarte ikke å tilpasse seg Israel. Så det var en pågående konflikt i over 400 år. De var født, de som ble utfridd da, de som var utfridd ved påskelammet, de var født altså i fangenskap, men de var bestemt til frihet. For Gud hadde jo sagt til Abraham, Gud hadde sagt til Abraham i 1. Mosebok, det 15. kapittel, at de skulle bo som fremmede i et land som ikke hører dem til. Han sa til Abraham, det skal du vite, Abraham, at din ett skal bo som fremmede i et land som ikke hører dem til, og de skal trelle for folket der og plages av dem i 400 år. Men det folk de skal trelle for, vil jeg også dømme, og deretter skal de dra ut med meget gods. Tiden for deres utfrielse, den var timet av Gud. Men han sa det klart for oss, og det tror vi har i denne forkynnelsen og det som vi tror i Nardus, og det som vi har underbygd med hundrevis av skriftsteder i massevis av møter, så har vi underbygd det som har med Guds timing å gjøre. Det er ingen menneskelig god vilje som kan endre det. Det er ingen predikant som kan endre det. Å komme for eksempel etter 200 år og si, nå skal jeg holde sånn en vekkelseskampanje at vi kommer ut av Egypten. Det var teima alt som hadde med Israels frelse å gjøre, og alt som var med din og min frelse, det hadde teima Gud. Han sier at på den tid behager meg, bønnjør hører jeg deg, og på frelsens dag kommer jeg deg i hu. Ja. Alt dette har vi vært inn på så mange år. Så er det at Gud sørger for, hvordan skulle dette skje? Jo, Gud sørget for at farao, det var etter Guds ordre at faraoene la bare mer og mer byrder på Israel-folket. Ja. For ved at han gjorde det, så vokste det en misnøye med å leve under byrden av dette verslige styret som de da levde under. Så sånn er det. Og Egypten, det er jo et bilde på verden, farao kanskje et bilde på Satan, denne verdens herre. Det er så mange bilder man kunne fram. Han er denne verdens gud, farao, han var gud i Egypten, og han er denne verdens hersker. Nå er det det at Egypten hadde fullt av sosiale fordeler. Og det er det som er farlig for Guds folk, når de glemmer å være Guds folk, på grunn av at de får så mye goder i samfunnet. Som de vet at hvis vi søker befrielse av Herren, så går vi glipp av de samfunnsgodene. I en viss grad, forstår du. Skal ikke komme inn på politikk her i kveld, alldeles ikke. Men når du leser om det, så leser vi at disse sosiale, i 4. Mosebok 11, vers 5, så sier de, vi minnes fisken som vi åt i Egypten for intet. Det var gratis servering av fisk og chips. Det var gratis servering av middag. Ja. Som vi åt for intet. Og gresskarrene, og melonene, og purren, og rødløken, og hvitløken. Det fikk dem til å glemme at kanskje det er noe bedre. At vi innretter oss etter forholdene. Og hvis vi bare innretter oss etter forholdene, så er det mange, mange fordeler som følger med det. Ja, ja da. Så kunne det vel være, la meg ikke si at det ville være en stor fordel for Nardus å bli en statskirke, eller bli en statsstøttet kirke, med støtte fra statskassa og skattebetalernes midler. Det kunne kanskje se sånn ut at det er visse fordeler ved å gi avkall på det vi ser. Det er visse fordeler, det er visse fordeler i verden også, ikke sant? Det er som denne mannen som hver dag levde i herlighet og glede. Han var jo den verste mann, som Jesus sa det om. Så sånn var det. Men, så de sier, vi minnes dette. Vi glemmer ikke de store fordelene som det var om vi hadde bare fortsatt å være i Egyptens land. Men det var bare det at Kanaan, som Gud hadde kalt dem til, det hadde en mat som var bedre. Og jeg bare, disse tingene som jeg kommer inn på kveld, det er jo rene søndagsskolen. Det er jo ABC, det er jo noe der kaller det sammen. Men det kan være godt å minnes, for det er bilder i det.
som vi ønsker at vi skulle få tag i. 5. Mosebok 8, 7 og 9, der står, når Herren, din Gud, fører deg inn i et godt land, et land med rinnende bekker, med kilder og dype vann, som veller frem i dalene på fjellene, et land med vet og bygg og vintre og fiketre og granatøltre, et land med oljetrær og honning, et land hvor du ikke skal ete ditt brød i armod, hvor du intet skal mangle, et land hvor stenene er jern, og hvor du kan hugge ut kobber av fjellene. Altså, det var det Gud lukket med. Men det var jo, det var jo noe som ikke bare lå på grensen til Egypten, det var noe de måtte gå en vandring for å få tag i. Rikdommene lå der, men for å få de rikdommene, så måtte du altså passere Rødehavet, du måtte passere ørken, du måtte gå i, og nå utsatte de å komme inn der i 40 år, ikke sant, i 70 år, men det var jo meningen at de skulle komme der før. Men alt dette lå der og ventet på dem, og i 5. Mosebok 11 og vers 12-13, så sier han, for det land som du kommer inn i og skal ta i eie, er ikke som Egyptens land, som dere dro utifra, hvor du sådde din sæd, og så vannet jorden med din fot, som en kålhave. Men det land der dere over skal ta i eie, er et land med fjell og daler, som drikker vann av himmelens regn. Et land som Herren din Gud bærer omsorg for, alltid hviler Herren din Guds øyne på det, fra årets begynnelse til dens ende. Altså, dette land som dere skal ta inn i, det er ikke et land som dere må trelle for å få ting til å fungere. Han sier, sånn som du var i Egyptens land, så måtte du vanne jorden med din fot. For der var det, det var ørkens, og det som du vannet jorda med der, for å få noe ut av den, det var at du gikk i disse svære vannhjuler, det kan du jo bare se i Bibelleksikon og alle, så ser du disse enorme vannhjuler som gikk ned i vannet i Nilen, ikke sant, i Egyptens elver og vannet, og så tok det med seg som et annet skovelhjul, så gikk de og tokka i trappet som en annen mus inn i musebur, ikke sant, hamster, som gikk rundt og rundt, og for hver gang de tokka, så løftet disse forskjellige avsatsene i hjulet, løftet vann som de fikk opp i et renne, og den renna gikk inn i lange renner utover jorden og utover markedet. Han sa, sånn er det ikke det landet som dere kommer inn i, at dere må trelle dere til å få til å fungere. Men han sa, det er et land som drikker vann av himmelens regn. Et land som drikker vann av himmelens regn. Og det er jo noe ganske annet. Det er det som venter dere. Så er det at Moses, han var frelseren da, som et bilde på Jesus Kristus, som jeg nevnte, for så er det at det kommer til disse 10 landplagene. Jeg bare lyst til å si noe om det. For Gud sa, jeg skal slå Egyptens guder. Og her er det at han kommer til disse landplagene. Så leser de andre Mosebok, det var jo 10 landplagene. Så i 2. Mosebok 7. kapittel 17 og 18. verset, så sier Herren, på dette skal du kjenne at jeg er Herren. Se, nå står jeg med denne stav som jeg har i min hånd, slår jeg med denne stav som jeg har i min hånd på vannet i elven, og det skal bli til blod, og fiskene i elven skal dø, og elven skal lukte ille. Så Egypten skal demmes ved å drikke vannet. Du vet, Nilen i Egypten, det var en gud. Nilen ble tilbedt som en gud. Og noen av de fuglene som badet der, og elden og gjessen og alt dette, det var jo Gud. Og alt dette her. Men han sier at Gud skal få dem til å vemmes over vannet. Så Gud tok livet av guden deres, som brakte dem fiskene og alt andre som levde av vann i Nilen. Han gjorde det til blod. Og det lukta og stinka. De kunne ikke bruke det til noe som helst. Den guden ble gjort fullstendig maktesløs og ubrukelig. Og de kvalma bare ved lukten av ham. Så gjorde Gud ende på den der Nilen guden deres. Så er det den andre plagen som er forsker. Og Herren sa til Moses, si til Aaron, rekk ut din hånd med din stav over elvene, over kanalene, over sjøene, og la froskene komme opp over Egyptens land. Og Aaron rakte ut sin stav over Egyptens land, og froskene kom ut og dekket hele Egyptens land. 2. Mosebok 8:17, og de gjorde således. Aaron rakte ut sin hånd med sin stav og slo det var det jeg leste om froskene. Så nå er disse froskegudene slik at
Har du lest, har du hørt deg tale om froskene? Hvor farao ville ha en natt med froskene? For Moses sier, når tid vil du at jeg skal be Gud at froskene skal forsvinne? De er jo i bakovnene, de er i spiskammerset, de er i kjøleskapet, de er i sengene, de er i håret, de er på gulvet, de er på veggene, disse froskene overalt. Det sa kvakk kvakk her, og det sa kvakk kvakk der, forstår du? Så det var frosker overalt, og tid farao, ønsker du å bli kvitt disse froskene? Ikke sant? Skulle han kysse kjæringa si, så hopper det en froske mellom han og kjæringa. Altså det er frosker overalt, så sier farao i morgen på den tid. Har du hørt den talen over? Jeg taler en natt til med froskene. Men da var de også ferdig med froskene. Da hadde de fått såpass at nå er den froskeguden bare en vemmelse for oss. Vi må bare bli kvitt da. Det var den guden. Så er det støvet, ikke sant? Så er det støvet. Så står det, og Gud gjorde sånn at Aron rakt ut sin hånd med sin stav og slo i støvet på jorden, og myggene kom, både på folk og fe, alt støv på jorden ble til mygg i hele Egyptens land. Det er også, hvis du leser om egyptologi eller om Egypten, så var det også en gud. Og nå gjorde Gud slik at, nå er vi ferdig med den, nå byr den guden oss imot. Det var en veldig viktig ting for den økologiske balansen, men nå er den ute, ikke sant? Så har du den tredje plagen, som var mygg. Ja, det var det jeg sa. Han sier der, da sa Herren til Moses, si til Aron, rekk ut din stav og slå i støv på jorden, så skal det bli til mygg i hele Egypten. Og de gjorde sånn, Aron rakte ut sin stav, hånden med sin stav og slo i støv på jorden, og myggene kom både over folk og fe. Alt støv på jorden ble til mygg i hele Egyptens land. Han slo på jorden. Hva var jorden? Jorden i Egypten. Jeg leste om disse tingene, jeg slo opp og leste om disse tingene, hva de vel betyr. For det kan du ikke lese det riktig ut fra Bibelen. Men det var guder i seg. Herren sa, jeg skal gjøre Egyptens guder til intet. Så han sier her at for jordguden, den heter Seb. Og Seb, som var så viktig for dem som jordgud, nå ble plutselig hele Seb gjort om til plagsomme mygg. Han slo på jorda, og jorda som skulle bringe fruktbare ting, den bare virvlet opp i støv og ble til ødeleggelse for hele Egyptens land. Så jorda, så det ble plagsomme mygg. Prestene til de forskjellige gudene som tjente ved alterne til disse egyptiske gudene, de kunne ikke holde gudstjeneste lenger, for Gud hadde fullstendig latterliggjort og fullstendig slått beina under alle gudene deres. Så har du det fjerde plagen, det er fluer. Og der står det i det 8. kapittel av 21. verset, for dersom du ikke lar mitt folk fare, farao, da sender jeg fluesvermer over deg, og dine tjenere, ditt folk og dine hus, og Egypternes hus skal fylles av fluesvermene, ja, enda jorden de står på. Men på den dag vil jeg unnta Gosen, hvor mitt folk bor, så det ikke skal være fluesvermer der. Da skal du kjenne at jeg, Herren, er midt i landet, for jeg vil frelse mitt folk og gjøre forskjell på mitt folk og ditt folk. I morgen skal dette tegn skje. Og Herren gjorde som han har sagt, og det kom svære fluesvermer i faraos hus, og han ser oss ut. I hele Egypten ble landet herjet av fluesvermer. Det var det, så Herren på en effektiv måte demonstrerte at jeg har makt til å gjøre til intet alle denne verdens, alt det verden soler på, alt det verden har satt opp som sine guder, det har jeg makt til å gjøre ende på. Jeg har makt til å gjøre det sånn at du kvalmer bare ved tanken på den religionen du holder på med. Og så er det vi kommer videre, det er til så sier han der i, for du vet, luftens gud, han sier at altså fluesvermene, de kunne ikke se himmelen, det var fluesvermer, luften, selve det de puster, og det som gir grunnlag til liv, ikke sant, det du ånder inn, du kunne ikke puste, du puster inn hele munnen full av fluer, så denne guden heter Shu.
Og denne sju guden, som var luftens gud, det var sønn av Ra. Og du husker Ra, det er solguden. Du husker fra Heyerdahl og disse flåtene de lagde alt det der til ære for Ra. Det var solguden. Så har du femte, kvegpest, munn- og klausjuge. For i 9. kapittel, 30-60 vers står det, da skal Herrens hånd komme over ditt fe på marken, over hestene, over aslene, over kamelene, over storfe, over småfe, med forferdelig pest. Men Herren skal gjøre forskjell på Israels fe og Egyptens fe, og det skal ikke dø noe av alt som hører Israels barn til. Og Herren fastsatte tiden og sa, i morgen vil Herren da dette skje. Morgenen etterstående, så gjorde Herren som han hadde sagt, og alle, alt Egyptens fe døde, men av Israels barns fe døde ikke et eneste liv. Han lot alle oksene kante, de lå stein døde, slått ihjel på bakken. Og så skal vi huske at oksen, storoksen, det var Egyptens hellige gud, okseguden, som heter Apis. Ikke sant? De lavte et bilde, vet du, når de skulle lave en gullkalv, så lavte de en gullkalv og en oksekalv, ikke sant? De lavte den, for det var et bilde på Egyptens gud. Men her hadde altså Herren slått ned den guden. Så har du det sjette landeplagen, det sjette straffedommen, det er byllet. Og i det 9. verset, 8. og 10. verset, da sa Herren til Moses og Aron, ta hendene fulle av aske fra ovnen, og Moses skal kaste den opp i været, så farao ser på det. Den skal bli til støv utover hele Egyptens land, og den skal bli til byller som bryter ut med blemmer både på folk og fe i hele Egyptens land. Så tok de asken fra ovnene og trådte frem for Moses, og Moses kastet den opp i været, og det ble til byller som brøt ut med blemmer, både på folk og ved. Så, det var to dødsguder som var i Egypten. Det var Sutek og Tyfon, som krevde av asken av menneskeoffer. Asken av mennesker skulle kastes opp i luften, og her er det altså at Moses, han latterliggjør disse Egyptens guder, og de mister da sin makt over folket. Så har du det sjuende, skal jeg snart bli ferdig. Av Hagel. Hagel er en ting. Vi kan være glad at vi ikke var der og var i Egypt over den tiden. Hagel. Det snakker om det er katastrofer, naturkatastrofer i Norge. Det er bare som en lommerusk og en. Det er ingenting. Det er bare som en liten søndagsskole ute i det grønne, men søndagsskoletur. Men så sier han med Hagel. Se, jeg vil på denne tid i morgen sende et forferdelig hagelvær, som det aldri har vært mak til Egypten, lige fra den dagen det ble til og til nu. Så send da folk og berg din budskap og alt du har igjen ut på marken. Alt folk og alt fe som er ut på marken og ikke har kommet seg i hus, på dem skal hagle falle, og de skal dø. De av faraos tjenere som frykter Herrens ord, berget da sine folk og sin budskap i hus. Men de som ikke ga akt på Herrens ord, de lot sine folk og sin budskap bli ut på marken. Da sa Herren til Moses, rekk din hånd ut imot himmelen, og det skal komme hagel i hele Egyptens land, både over folk og fe, og over alle markens urter i Egyptens land. Og Moses rakte sin stav imot himmelen, og Moses lot det komme torden, og Herren lot det komme torden og hagel, og det for ild ned på jorden, og Herren lot falle hagel over Egyptens land. Det kom hagel, og midt i hagelskurene lyn i lyn. Et uvær så svært at det aldri vært maken i hele Egyptens land fra dem de folk hadde bosatt seg der. Og i hele Egyptens land slo haglen ned alt det som var på marken, både folk og fe, og alle markens urter slo haglen ned, og alle markens trær brøt det sønder. Bare i Gosens land, hvor Israels barn bodde, falt det ikke hagel. De hadde en luft- og atmosfæregud i Egypten som heter Su. S-H-U. Og den slo nå Gud så til de grader flatt at de skjønte at Gud, han styrer disse kreftene. Det er ingen su-gud som kan hjelpe oss. Når Herren er på krigstiden, så er det ingen som kan hjelpe oss. Når Herren har bestemt seg for at jeg skal ødelegge Egyptens guder, så gjør han det så det er overbevisende. Så er det 8. plagen, det gresshopper. 10. kapittel, 4-6 vers. For dersom du nekter å la mitt folk fare, tar de jo til fara og sier de, da vil jeg i morgen la gresshopper komme over ditt land, og de skal dekke landet, så ingen kan se jorden.
og de skal ete opp hvert eneste gram av det som er til overs for dere etter hagle, og de skal avete hvert tre som vokser på deres marker. Og de skal fylle sine hus og alle dine tjeners hus og alle Egyptens hus, så hverken dine fedre eller dine fedres fedre har sett noe slikt fra den tid de ble til på jorden og til den dag. Dermed vendte han seg om og gikk ut ifra farao. Ja, de hadde en bille, som her kalles gresshoppen, som var deres billegud. Du vet, gresshoppene hadde veldig mange forskjellige navn. Du vet, det hadde jo i påvirket jorden, så sier han at det er gnagere, skaver, eter og slikere. Og det her er altså denne billeguden, som da gjorde et inntog. Det som da skulle være deres gud, som skulle være til gang for dem, det er altså en gud som ødelegger hele landet for dem. Det finnes ikke liv igjen, hverken i dyr eller i planter eller noen ting, så det er fullstendig, katastrofe. Så har du den 9. og da er vi snart ferdig, det er mørke i det 10. kapittel 21-23 vers. Og Herren sa til Moses, rekk din hånd opp imot himmelen, og det skal bli mørke, hør, over Egyptens land. Et mørke så tykt at den kan ta på det. Så rakte Moses sin hånd opp mot himmelen, og det ble et tykt mørke i hele Egyptens land i 3 dager. Den ene kunne ikke se den andre, og ingen torde flytte seg fra sin plass i 3 dager. Men hos alle Israels barn var det lyst. Ja, de gjorde det. Kan du tenke deg et sånt mørke? Tjukkere enn en London-tåke, tjukkere enn noe mørke. Det var noe av det tilsvarende som fant sted på Golgata. Ja. Det ble mørk i 3 timer, som jeg har tatt om en gang, som kanskje husker. Men her er det altså de hadde jo den hovedguden som heter Ra. Det var jo solguden. Og den er jo verdenskjent. Folk dyrker jo Ra i dag. I mange sivilisasjoner. Solguden. Den dyrkes jo også til dels i den katolske kirke, hvor disse nadversoblatet er jo solen. Ikke sant? Så denne solguden, den har fått gjennomslag. Men her er det Gud tar et oppgjør med solguden. Så til de grader at det der var ikke en eneste antydning til stråle ifra den solguden som slapp gjennom. Det var så mørkt at du kunne ta på mørket med hendene. Der fantes ikke, i 3 dager kunne ikke, den ene kunne ikke se den andre, og ingen torde flytte seg fra sin plass i 3 dager. Kan du forstå? Torde ikke flytte seg fra oss. Mamma måtte si til barna sine, stå fullstendig stille, for hvis du bare fjerner deg en halv meter fra meg, så finner du ikke tilbake til mamma. Og så det var fullstendig, beksvart mørke. Ja. Gud viste solguden, jeg skal vise deg hvem som er Gud. Ja. Om det er solen, eller om det er Jehova. Ja. Så han gjorde det. Så har du den 10. plagen, som er døden over de førstefødte. Og da er det Gud slår til, og tar en hevn over alle de guttebarna som de hadde tatt liv av. Moses ble jo berget fordi han hadde foreldre som så sitt snitt til å få skjult han, ikke sant, og var polstret vegger i barnerommet, eller hva skal jeg si. Så passet det sikkert på at hvis Moses bare ga et lite hyl eller hikst, så var det ingen som hørte det. Det var vakter overalt, og Moses ble berget. Men ellers så vet du at farao har bestemt i 2. Mosebok 1 og 2 og vers 22, da bød farao alt sitt folk og sa, hver sønn som fødes av Israels barn skal kastes i elven, men hver datter skal dere la leve. Ja, så her er det Gud tar hevn over det. Gud tar hevn over det, og så er det at de første fødte i Egyptens land, under den 10. landplagen, går moderengelen gjennom landet, og den første fødte av hankjønn ble jo slått ihjel. Det var Guds hevn. Det var Guds hevn som vi finner i loven, øye for øye og tann for dem. Så er det at farao, nå begynner du å komme litt nærmere. Nå er det avsvidd, og det er ikke tegn til liv. Det går ikke an å leve i Egypten. Det går ikke an å ha det sånn. Nå er grunnlaget for alle jordbruk og all fehold og all industri, hva skal det være sånn, alt er jo fullstendig slått flatt. Så hva skal vi nå gjøre? Der står det du vet Moses kom sammen med Aron.
i det femte kapitlet og første andre verset. Deretter gikk Moses og Aaron inn til fara og sa, så sier Herren Israels Gud, la mitt folk fare, så de kan holde høytid for meg i ørkenen. Men fara og sa, venn med Herren at jeg skulle lyde og la Israel fare. Jeg kjenner ikke Herren, og heller ikke vil jeg la Israel fare. Ok. Men så kommer de første fire plagene, som jeg var inne på. Og etter den fjerde av de plagene, så er det at farao begynner å bli litt mo i knea. Han begynner å bli litt skjelven, og begynner å skjønne at her har jeg med krefter å gjøre, som jeg aldri i mitt liv har sett mage til. Her har vi en Gud å gjøre, som ikke spør meg, hva ønsker du, farao? Her har vi guder som ikke noen av våre prester, her har vi en Gud å gjøre som ingen av våre prester har undervist om når vi er stor som konfirmant. Her er det en Gud som ikke noen av våre prester overhovedet har noen trosbekjennelse som holder til. Så står det derfor i at farao kom med et forslag til en konfliktløsning. Og det første, det er, da kalte, 8. kapittel, 25 vers utover, da kalte farao Moses og Aaron til seg og sa, gå og offre til deres Gud her i landet. Her i landet. Altså, så får dere lov til å ha deres religion som dere har. Men den skal være knyttet til staten. Den skal være her i landet. Den skal være innenfor grensene av det som jeg har overkontroll over, ikke sant? Som jeg hersker over. Så gå offre deres Gud her i landet. Men Moses sa, det er ikke tilrådelig å gjøre så. For det vi offrer til Herren vår Gud er en vederstyggelighet for egypterne. Om vi nå offrer for egypternes øyne det som er en vederstyggelighet for dem, vil de da ikke steine oss? Hvorfor vil det som de offrer, være en vederstyggelighet? Jo, de vil jo offre okser, ikke sant? Okser var jo en Egypt, Egypten en gud. Akkurat som kuene er en gud i India, så var oksene en gud. Så det ser, hvis vi begynner å offre Egyptens guder, som er okseguden, så vil de bli rasende på oss og steine oss. Da sa farao, jeg vil la dere fare. Jeg håper bare over. Moses sa, tre dagsreiser vil vi gå ut i ørkenen og offre til Herren vår Gud, så det som han byr oss. Da sa farao, jeg vil la dere fare, så dere kan offre til Herren deres Gud i ørkenen, men dere må ikke dra langt bort. Dere må være inne i rekkevidde, så vi kan få hanka dere inn igjen, hvis vi synes at nå går det over alle større krafter med de der holder på med. Dere må være så nærme at selv om dere ikke deltar i våre møter, så må vi ha kontroll med det dere driver. Så vi kan få hanka dere på plass igjen og inn under det som vi har tro på. Sånn tolker jeg det i hvert fall. Dere må ikke dra langt bort, be for meg, sa hykleren. Moses svarte, se, jeg går nå ut og vil bede til Herren, og i morgen skal fluesvermene vike bort fra farao, fra hans tjenere og fra hans folk. Bare nå farao ikke mer vil bruke svik, men la folket fare, så de kan offre til Herren. Så gikk Moses ut fra farao og ba til Herren, og Herren gjorde som Moses ba, og lot fluesvermene, det var den fjerde plagen. Han lot fluesvermene vike bort fra farao, fra hans tjenere og fra hans folk. De ble ikke én igjen. Ikke en flue igjen. Skal jeg si det, Guds tjener har makt med Gud. Ja. Det var som en flue, at du kunne ikke se sola. Og når Moses gikk ut og sa, Herre, fluesvermen skal vike, så var det ikke en flue igjen. Takk om fluefanger. Ikke en igjen, men farao får Herren av sitt hjerte også denne gang. Han lot ikke folket fare. Det som Moses sa, at vi kan ikke holde en gudstjeneste her i landet. For vår måte å tjene Gud på, vår tro og vår gudstjeneste, er så totalt forskjellig fra de dere holder på med. Dere er religiøse, på deres måte. Og dere, som Paulus sier, når han var der i Europa og sier tjeneste, sa, jeg ser, dere har bygd alter både her og der, og kjerker og kapeller og menighetshus. Så jeg ser at dere alle deler er ivrig i deres gudsfrykt. Men han sier, alt er forgjeves. God Gud er ikke noen av de kirkene. Nei. Og det er det som Moses så sier her, han sier at, han sier, la mitt folk fare. La oss da, som Bibelen sier i Hebrevet 11, han sier, la oss da gå ut til ham, utfor i leiren. Ja. Her er det
at Moses han går ikke med på noe kompromiss. Og det er det som du kan si, påskelammet som den siste plage, da var det, da var farao så skjelven i kneet. Altså, vi må ha et påskelam. Det nytter ikke bare med fluesvermer og mygg og støv og fosker og uvær. Og så, altså, men vi hever den endelige redningen for Israel, når da Gud åpenbarte kraften i påskelammet. Jeg vil se blodet, som jeg går der forbi. Han sier det at du vet, kristendom det er en adskillelsesreligion. Ja. Den passer ikke sammen med noe annet. Nå har de gjort i 2000 år forsøk på å forene alt dette, og det er ja, hva skal jeg si, her i Norge har du det kristne råd, hvor alt som kryper og går fra pinsevenner til katolikker er med. Og du har kirkenes verdensråd, hvor all mulig andre merkverdige, frafallende, vranglære retninger og presskap er med. Alt dette her. Du har Lausanne-pakten, som skulle bestå, for eksempel, som skulle da bestå hvor de friere retningene skulle samles, men de samler jo rått og rått der, så det er jo hele, er jo bare falsk, sånn som jeg ser det. Så kristendom, det går ikke sammen med noen andre, slik som farao trodde. For i 2. Korinterbrev 6, og vers 17-18, derfor gå ut fra dem og skil dere fra dem, sier Herren, og rør ikke muren, så skal jeg ta imot dere, og jeg vil være dere en far, og dere skal være mine, meg, sønner og døtre, sier Herren den allmektige. Men når Bibelen, og jeg bare sier dette her, der kan det, der kan det, det er jo katekismer, dette er det jo blitt drillet i alle, holdt jeg på å si, i alle møter, det går igjen i hele vår forkynnelse. Ja. Dette med adskillelse, er det fordi at vi hater andre mennesker, alldeles ikke. For meg må de holde på å messe. De må avvike prestekjole og bispekappe de vil for meg. De må dra i så mange bjeller i kirketårn de vil. De må ha så mye alter og så mye altertavler. De må ha så mye glassmaleri og mye skrammel som de vil. Men jeg vil ikke være en del av det. Og jeg vil ikke at den menighet som er Krist, Guds menighet, sammen med den støtte og grunnvoll, skal forføres til å tro at vi kan oppnå et fellesskap med det greiene der. Jeg vil bare sitere to-tre skriftsteder man kunne tatt mange ganger. Mange ting, og det har vi jo vært inne på. Men han sier i 2. Korinther 6, vers 17-18, derfor gå ut fra dem, skil dere fra dem. Han sier, hva samfunn er det med troende med andre? Hva lodd og del har de med hverandre? Er det noe samfunn mellom Guds tempel og avgjørende? Det finnes ikke. Derfor så sier han, derfor gå ut fra dem, skil dere fra dem, sier Herren. Rør ikke muren, så skal jeg ta imot dere, og jeg vil være deres far, og dere skal være mine sønner og døtter, sier Herren den allmektige. 2. Timoteus 3, og vers 5, taler Paulus om endetiden som vi lever i. Han taler om alle i hele menighetens tid, om hvordan dødsrige sporter har prøvd å få makt over Guds menighet. Det er ikke noe som bare er i vår tid. Det er at dødsrige sporter alltid hatt en åpning for å få menigheten inn bak de portene som de ikke skal være, som tar livet av det åndelige, dødsrigesportet, som tar livet av det åndelige. Det har kirkene og alle disse gjort utallige bestrebelser for å få sin del. Men han sier her i 2. Timoteus 3:5, de som har gudfryktighetens sinn, men fornekter dens kraft, hva skal du gjøre med dem da? Disse skal du vende deg fra. Disse skal du vende deg fra. Ja, men må ikke være tålmodige med det, 1 år, 2 år, 10 år, 20 år, og håpe at det skal forbedre seg, at samarbeidsklimaet skal bli bedre. Altså, det skal bare regelrett vende deg fra det. Ha intet, sier han, med mørkets ufruktbare gjerninger å gjøre, men refs den heller. Denne refselsen over disse tingene er veket helt ut av alle kirke og menigheter. Men vi tar vare på den, gjør ikke det? Han sier i Jakob 1:27, en ren og usmittet gudsfrykt for Gud og Fader er dette, å se til farløse enkere i deres trengsel, og holde seg selv uplettet av verden. Galaterbrevet 1:3-4, nåde være med dere og fred fra Gud Fader og Herre Jesus Kristus, han som ga seg selv for våre synder, for fri oss ut av den nåværende onde verden etter vår Gud og Faders vilje. Forslaget fra farao, som da var
Han var diktator, han var antikrist, han var den øverste, altså både kongerollen og presterollen lå øverst i, han. Og han ville ha en sammenblanding av stat og kirke, kan du si. Det kan være det, men det må være her i landet. Det må være en del av systemet, selv om det er litt egenartet og har deres egne husmøter, hva skal jeg si, har deres egne ting som dere steller med, så må det være en del av den store religiøse enhet. Mange av disse radikale som ville bryte med den katolske kirke. Hvis du for eksempel tar Clairvoyant-brødrene, hvis du tar alle disse Augustin, hvis du tar alle disse gamle som brøt med paven og protesterte mot paven. Paven smigret dem til, bli her, bli her. Vi har bruk for sånne som dere. Vår kirke har bruk for radikale, pågående mennesker. Så bare bli her. Vi skal bygge et kloster langt opp i Alpene, på den mest avsidsliggende fjelltopp vi kan finne. Der skal vi bygge et kloster, så skal vi sette en svær mur rundt det. Så kan dere sitte der inne bak klostermurene og holde på med deres finurligheter. Og mange beit på det. Derfor så ble mange av de store, radikale utbruddene imot pavekirken, de ble altså til, det ble en snare at de ble lokket inn. Ikke sant? Pave Gregorius, var ikke han da, frigjorte mennesker som var fylt av den hellige ånd, og som var satt fri, og som så evangeliets hemmeligheter. De ble dratt inn i dette blekksprutarmnettet. Den katolske kirke har mer armer enn noen blekksprut, og kan fange inn og hente inn og dra inn alt dette her surre. Ja. Ja. Så han ble opphavet til den gregorianske kirkemusikken, hvor du bare spiller på de svarte tangentene, og alt som har med sang ble så trist som arvesynden. Ja. Alt dette. Nå skal jeg ikke komme inn på det. Det har vi vært inne på en gang, og jeg taler om utviklingen av kirkesystemet i den første tid. Men her er det at Moses sier at vi må dra 3 dagsreiser ut i ørkenen. Hva betyr det? Vi må dra 3 dagsreiser. Er det nok? Ja, for da er vi kommet gjennom Rødehavet. Da er vi døpt. Og da har vi lukket seg, men også egypterne. Da er de egyptiske slavedriverne, de ligger og dupper som lik i vannskorpa. Så vi må 3 dagsreiser hvor det ikke er noen mulighet for retur. Guds sa ikke at ja, nå angrer vi på om vi forlot Egypten. Ja, så sa ikke Herren, ja, da får vi bare lave en liten retur med for dere som vil tilbake. Det var ingen retur. Nei. Har ikke du og meg fått den frelsen som det ikke er returmuligheter? Ja. Hvor skulle vi gå? Vi blir alltid hos deg, sa altså. Ja. Du har grepet min høyre. Vi er fanget innholdt på det. Vi er i dette. Så Israel måtte på den andre siden av Rødehavet. Det er første gang du hører at det var noe lovsang etter frelsen. Ja. Det var ingen som sang og priste Gud og satt bak de blodbesekte dørene. Det var ingen som spiste påskelammet og jodla og jubla og fryda seg Herren. De var enda så... Men da de kom på den andre siden av Rødehavet, da tar Moses og så synger gamlingen. Han synger en sang opp og ned på vers etter vers. Han kunne ikke synge, men han deklamerte. Han fremsa denne sangen. Ja. Jeg har også møtt noen av de som synger som heller burde fremse i sangen den. Det var bare en parentes. Men så er det at Miriam, hun griper en tamburin, og så slår hun tamburin, den gamle kjæringen på vårt, og hun slår i tamburin, og leder altså halvparten av menigheten, kanskje 1,5 millioner, var jo kvinnfolk, og de hopper og danser rundt så sløvføyker og står i ørkenatten. Det var den eneste gangen at de så virkelig verdien av den totale adskillelse. Forstår du? Tror det hadde vært noen lovsang hvis de hadde gått med på faras forslag at dere kan få lov til å holde deres småmøter der på gategjørnene. I slumgården. Dere kan få lov til å... Vi kan ha noen sånn slumsøster. Vi kan ha noen sånn som holder til det. Men de tok avstand fra det. Paulus sier i 1. Korinter 15, jeg kun gjør dere brødre det evangeliet som jeg forkynte dere, og som dere også tok imot, og som dere står fast i, som dere ble frelst i.
Det er et evangelium. Hvor finner jeg det? Da må jo gå til det som Paulus forkynte. Han var apostel for oss. Uoskåret, så du, må jo gå der. Han sa, jeg forkynte det. Der tok jeg imot det. Der ble stående fast i det. Det var ikke noe som jeg tenkte skal ikke. Der ble fullstendig knyttet til det. Og han sa, og derfor så ble det frelst ved det. Ved korset oppstår det en adskillelse. Paulus sier at ved det så er verden blitt korsfestet for meg, og jeg for verden. Første Johannes brev sier 2 og vers 15-17, og skal jeg straks sammen, så må vi heller ta og gå videre på den andre. Han sier, elsker ikke verden, heller ikke de ting som er i verden. Går ikke han ha en fot i menigheten og en fot i verden? Ja, men vi er jo i verden. Ja, Jesus sa, han sier, Fader, jeg vet ikke at du skal ta deg ut av verden. Men du skal bevare dem fra det onde. Du skal bruke verden som et sted for å demonstrere din bevarende makt fra verdenskreftet. Ikke sant? Det er jo det han sier. Så om noen elsker verden, da er fjernet til Faderen, ikke han. For alt det som er i verden, kjødets lyst og øynens lyst, storaktighet i løvnet, er ikke av Faderen, men av verden. Og verden forgående synes med den som gjør Guds vilje blir til evig tid. Vet du hvordan du vil vite hvor lite verden er verd? Det får du aldri noen gang vite, før du får vite hvor mye Jesus er verd. I den grad som du skiller deg fra verden og lever for Jesus, forstår du? Ja. I den grad. Så, dess mer jeg har av livet til Gud, dess mer ser jeg hulheten i verden. Derfor er det troende mennesker som ikke ser herligheten i Gud. For de tegner til seg av denne verdens ting. Men det er bare vandringen i ånden som viser et menneske hva som er verslig. Når du vandrer i ånden, så ser du sånn skal jeg være, for du ikke vandrer. Sånn som verden var. Galaterbrevet 5:16, siste vers jeg skal sitere. Men jeg sier, vandre i ånden, så skal dere ikke fullbyrde kjødets begjæringer. Tre dagsreiser, bort fra alt som er i verden, alt som er i Egypten. Ja, jeg tror hvis vi skal samles neste torsdag, så kunne jeg lyst til å gå litt videre og komme litt inn på andre ting da. Satan, han vil prøve å hindre den type tredagsreiser kristendom. Han vil ha bare en som rett ved siden av alt det andre. Hun sier, jeg må tredagsreiser for å komme helt vekk fra denne verden. Og det som jeg vil påstå er vår forkynnelse. Ja, visst. Og som vi trenger å minne hverandre om. Ja. Der faller ingen mann da, hvis du er i Egypten. Derfor er det en purre og hvitløg og meloner og kjøttkrutter. Men når du kommer på den andre siden, så er det altså vann av klippen. Honning. Det er manna. Takk og lovis. Fra himmelen. Ja, pris Gud. Det var litt ordentlig.